dag skal vi feire jenter og kvinner over hele verden og den enorme innsatsen som de gjør for å skape en mer rettferdig fremtid for alle. Så er vi i år i en spesiell situasjon med pandemien, som endrer livene våre. Men gjennom det siste året så har kvinner, som de alltid har gjort, stått i frontlinja som helsearbeidere, omsorgspersoner og som samfunnsarrangører. Og ikke minst har de stått støtt som sterke ledere i kampen mot viruset. Samtidig har kvinnerne blitt hardt rammet i denne perioden. Gjennom økende vold i hjemmet, mer ubetalte omsorgsplikter, større arbeidsledighet og fattigdom. Vi har en vei å gå også i Norge før vi kan si at vi har full likestilling. Det er mange gode krefter som jobber mot det målet. Og jeg synes vi skal bruke dagen i dag til å feire alle som jobber for å bedre kvinners situasjon i hele verden, og til å feire mangfoldet av kvinner. Gratulerer med dagen! Hei! Mitt navn Maria, og jeg nestleder for Ungdommenes bystyre. Jeg vil starte med å ønske alle jenter og kvinner en god 8. mars. Dette er en viktig dag, og en dag for å minnes alle de kampene som har blitt kjempet for at alle skal kunne ha like rettigheter og muligheter, uavhengig av kjønn. Selv om vi her i Norge har kommet langt på veien mot likestilling, er det fortsatt kamper igjen å kjempe. Noen vil kanskje si at disse kampene er uviktige, og at det er bagateller å regne sammenlignet med situasjonen i mange andre land. Men det er viktig å huske at for kun 150 år siden var det å åpent støtte kvinners stemmerett sett på som radikalt og ofte latterliggjort. Derfor vil jeg si til alle dere ungdommer, ikke la dere bli herset med, eller bli fortalt at kampene deres er uviktige. Det er ikke tilfeldigheter som gjør at det er flere menn i høyere stillinger enn kvinner, at mannsdominerte jobber er høyere betalt, eller at kvinnelige politikere får spørsmål om hvordan de greier å balansere jobb og familieliv, mens menn sjeldent blir spurt de samme spørsmålene. Eller at unge jenter med sterke meninger blir bedt om å roe seg ned og kalt sinna, mens gutter kalt engasjerte og roses for de samme egenskapene. Så alle jenter og kvinner der ute, ikke la noen tie deg, eller få deg til å tro at meningen dine er uviktige. Og ikke minst, gratulerer med dagen! Gratulerer med dagen, alle sammen! Det er veldig fint for meg å stå her foran Camilla Collett-statuen. Hun er min navnesøster, og nettopp derfor fikk jeg tidlig hun som et av mine forbilder. Hun var modig og sterk når hun kjempet for kvinners frigjøring, lenge før det var noen organisert kvinnesaksbevegelse i Norge. Hun kjempet ikke for politiske reformer, men hun kjempet for respekt og likeverd. Og det er to ord som jeg synes kjennetegner akkurat 8. mars. Respekt og likeverd. Så nå er det en glede for meg å kunne legge ned noen blomster foran Camilla Collett. Gratulerer med kvinnedagen!